Ja, nå er vi deprimerte. Riktig god fredag, er det det? Må vel ha blitt det. Vanskelig å fylle med når det er så mye dårlig vær. Det har vært dårlig vær i 3 timer nå. Ja, det har jo vært noen nydelige dager, og overgangen fra fint vær til stygt vær, den er heftig. Så skal det være stygt vær til 3 i dag. Blir det bra igjen i morgen. Kommer det 3 fine dager, og så kommer det enda mer regn. Så det er ikke noe særlig stabilt. Det er ikke det. Det er faktisk bedre vær i Stavanger. Det skal dere få se rett etter langtidsvarselet nå. Se dette skremmende langtidsvarselet. Det blir riktig nok litt fint før det blir dårlig igjen. Stavanger, the most beautiful city. Ja, dette hadde jeg aldri trodd jeg skulle si. Det er finere vær i Norge enn i Spania. Stavanger har sol fra skyfri himmel, og Merida har regn, for å ta et eksempel. Og det er 16 grader, eller blir i alle fall det i Merida. Det blir litt varmere, nei, i Stavanger. Det blir nok litt varmere i Merida, men Stavanger med 16 grader nå, det frister mer enn det vi har her, altså, det må jeg jo si. Samme skal det være i morgen. Søndag kommer det litt mer skyer, og temperaturen faller ned i 14 grader. Men det er ikke så verst det heller til å være i herlige Stavanger, din venn i Norge. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten noe fest. Når vi var unge var det jo greit, for da fikk du kjøpt lakrissigaretter og kunne gjøre det akkurat som at du var voksen og holde på med sigaretter. Men her er det en god idé de har presentert på Camel-pakkene. En sånn tyttesmokk-sigarett. Er det noen som kan si meg hvor henne får vi kjøpt noe sånt? Produktet er jo kort og godt genialt.